Det her passe gromt. 1010 Artisan 35 mm f095. Her må vi prøve en del ting. Vi nødt til å teste det her f095, hvordan det kan funke. Her ute i sola så kan jeg ikke skyte på så lavt selvfølgelig. Vi kan prøve å gå litt der. Vi der? Der tror jeg vi på f095. Umulig å holde ting i fokus da selvfølgelig, men det en manuell linse. Helt klart at vi må justere veldig mye her for å få ting til å funke. Men 35 mm, greit. f095, jeg lurer på hvordan den i low light, i lavt lys. Og den brukende til noe annet? En ting som veldig irriterende på 1010 Artisan, denne metallskru-lenscapen. Jeg bestiller plastikklips-lenscap med en gang også. Det der tar alt for lang tid å skru opp og ned og passer dårlig på gjengene og smått og kølete. I hvert fall i kulda. Det der går ikke. Den beskytter jo veldig godt, så hvis jeg skal ut og reise og lagre den og sånt, så liker jeg den capen. Men ikke når du ute og tar bilder og trenger å snappe opp kamera veldig fort. Vi har jo 3 35 mm her. Og bare for å vise litt hvor langt ned f095 går ned. Nei, det ble feil. Vi har jo 3 50 mm tilgjengelig akkurat nå. Det ene jo den der Respray, den dødsbillige eBay-greia. Den går ned til f1,6. Vi har en større en, f1,8. 1010 Artisan som går til f095. Det den tyngste av dem, jeg gidder ikke å veie dem, men vi kan jo se en sånn comparison bare ved siden av hverandre her. Vi begynner med Sony sin f1.8, og så prøver vi den superbillig fra eBay, og så ser vi på 1010 Artisan sin f095. Jeg setter kamera på et stativ, eller bare på gulvet eller noe, og finner et objekt og fokuserer likt på alle, og skrur av så mye lys jeg kan. Det blir kanskje litt vel mye, jeg tenkte meg om. Det ble helt bekmørkt det. Og så har jeg lys på kamera her også, så det sånn det. Det helt svart. Hva hvis vi tar en liten lyskilde ved siden av det objektet vi skal ta bilde av den? Ok, da prøver vi. Vi har en liten sånn lyskule der. Og begynner på f1.8, f1.6 og f095. Så ser vi forskjellen. Det jo grått ute, men sola begynner kanskje å komme, men allikevel, vi tar en innetest til med f095 versus Sony 1.8 og Respray 1.6. Vi har nemlig rigget opp et lite studio her med Bjarne som modell, litt studiolys, litt lys under trynet hans, noe levende lys bak og en teit bakgrunn. Eller teit og teit, fin den. Og da sitter Bjarne klar der for å bli tatt bilde av med de 3 forskjellige linsene. Bjarne en veldig flink modell han altså, holder seg helt i ro. Hvis jeg skal kommentere de 3 bildene der, så ser jeg jo at hvis du ser på den linja som foran Bjarne, der ser jeg at Sonyen klarer på en måte å rette opp, eller ja, det jo ikke en sånn buing, vignettering det det de kaller det, så mye på den linsa der, og det skarpt og fint. Den har jo autofokus, og den nailet jo Bjarne med en gang. Se også på de
stearinlysene bak, så de ganske fine. Jeg har bildet av dem på mobilen her, skjønner du. De ganske fine og runde, men det klart det 1.8, så Bjarne litt mørk, selv om jeg har prøvd å lyse opp litt grann. Ser vi på den rispray, så ser vi at det liksom fargene med en gang, jeg vil ikke si rare, men det noe 70-tallspreg over et blåskjær. Det litt kult, men kanskje på portretter så vil jo ikke det ha vist seg til å bli så bra. Kanskje ikke hudfargen helt spot on. Og det som rart, hvis du ser på TT Artisan sin, som da skutt på F095, det forresten den linsa jeg bruker nå å filme med, så der også det litt bua, kanskje mest bua av alle, denne streken foran Bjarne. Og jeg fikk til og med meg litt av stativet i bildet nederst til venstre der. Og selv om F095 fra TT Artisan billig, så virker den så solid og bra bygd. En ting jeg også må nevne med F095, det at vi får ikke hele Bjarne sylskarp. For jeg har satt fokus peaking, og på begge manuelle linsene så satte jeg liksom nesa til å være i mest fokus. Og det kommer tydelig fram, fordi det jo en avstand fra Bjarnes nese og til resten av kroppen. Det en liten centimeter, og det nok til å ikke få hele Bjarne i fokus når du helt nede på F095. Når vi på F1.6 eller F1.8, så ser vi at det søte lille bjørnetrynet hans litt mer i fokus over hele. Men jeg synes alle tre genererer veldig flott resultat. Den aller billigste ris-spraylinsa, not so much. Den har et særpreg som ikke passer til alt. Men F095 TT Artisan sin, den skarp og fin også. Og det går jo an å fikse en del sånn problemer du har i kantene og sånt, i et redigeringsprogram. Så ser vi jo at Sonyen helt klart den skarpeste også i kantene her. Og det jo kjent at billige linser sliter med å ha god kvalitet over hele linja. Men allikevel, veldig bra. Et godt resultat av TT Artisan, men selvfølgelig, det kanskje ikke en selvfølge, men Sonyen skarpest over hele linja og gir det beste resultatet, spør du meg. Ja, det ganske tøft å se hvor razor sharp den linsa her hvis du treffer fokus da. Sjekk når jeg zoomer inn. Du ser snørra til ungen, du ser tårer, du ser et eller annet lite sår, du ser et hår. Du ser meg selv i irisen på øya til ungen. Det tøft. Men hvis du ikke treffer fokus, så ser det sånn ut. Det har blitt en del sample-fotos med den her, så jeg har prøvd å ta ut de beste. Eller, jeg har ikke noe øye for sånt, jeg bare en vanlig mann i gata.
Ja da, det for 2000 kroner veldig lett å anbefale den linsa her, fordi den har mye gode egenskaper. Skarp, moro å bruke, god kvalitet virker det som. Nei, absolutt. En liten thank you til Great Photo på eBay, som lot meg returnere linse som jeg bestilte feil. Jeg klarte å bestille til Fuji i stedet for først. TT Artisan F095 anbefales på det sterkeste, koster pluss minus 2000 kroner, og da får du mye linse for penger. Thank you for watching.